Välkommen till andakt härifrån Odda kyrka. Det är en speciell söndag idag med fastelavn, morsdag och Valentines. Det är tre olika markeringar som kommer samman på en dag. Så jag hoppas att du som ser på detta har funnit en måte att markera i alla fall en av dessa högtiderna. Jag ska snacka lite om de texterna som gäller för denna söndagen, som är starten eller inledningen till fastetiden. För cirka 2000 år sedan var Jesus blivit 33 år gammal. Han hade vandrat samman med disciplarna sina i 3 år. Stora under och tecken hade han gjort. Han hade helbredat blinde och lamme, mättat stora folkeskaror med mat, nästan utav ingenting. Och nu närmade sig påskehögtiden till judarna för tredje gång samman med disciplarna. Och Jesus hade begynt att snacka mer och mer i gåtor. Han snackade om att dö, om att han skulle lia, och det verkar som om vännerna hans och disciplarna började bli bekymrade. Han kunde säga sånt som: ingen tek livet mitt, jag ger det frivilligt. Vad menade han? Vill han ta livet sitt? Han sa också: människosonen må lida mycket och bli vrakad av de äldste, överprästarna och de skriftlärde. Han ska bli slagen i hel och 3 dagar efter ska han stå uppåt. Och då Peter, välmenande som han var, tog Jesus till sides och sa strängt till han: detta må inte ske med dig. Så fick han kvasse ord tillbaka från Jesus: vik bak mig, Satan. Det är helt tydligt att Peter och de andra disciplarna hade inte peiling på vad som skulle ske med Jesus. De såg för sig en messias som skulle triumfera över ockupationsmakten som kom från Rom och sätta allt i rätt stand och ge judarna tillbaka det landet de hade mistat. Det var inte för efter Jesu uppståndelse att disciplarna såg sammanhängen
mellom Jesus og de gamle skriftene fra Jesaja. Sannelig, våre sykdommer tok han. Vår smerte bar han. Vi tenkte, han er rammet, slegen av Gud og plaget. Men han ble såret for våre brudd, knust for våre synder. Straffa lå på han. Vi fikk fred. Og ved hans sår ble vi lekte. Det er lett å tenke at om jeg hadde vært med Jesus den gangen han gikk rundt på jorda, da skulle jeg ha trodd på han. Men det kan virke som folk var minst like skeptiske den gangen som nå. Folk var ikke dumme. De visste at folk ikke kunne få synet igjen, eller begynne å gå helt uten videre, hvis de hadde vært lamme. Mange så disse tingene, men likevel trodde de ikke på at Jesus kunne vært sendt ifra Gud. I Johannes kapittel 12 kan vi lese at Jesus han sier dette. Nå er sjela mi fylt av angst, men skal jeg så si, far, frels meg fra denne timen? Nei, til denne timen skulle jeg komme. Far, lat herligdom lyse om navnet ditt. Da kom de røyst fra himmelen. Jeg har latt min herligdom lyse om det, og skal la han lyse på nytt. Folket som sto der, hørte det og sa at det hadde tornet. Andre sa det var en engel som talte til han. Da sa Jesus til dem, det var ikke for mi skyld denne røysta lydde, men for deres skyld. Dette er et av eksemplene på at folk gjerne ville bortforklare det som skjedde. De delte seg i flokker, for eller mot. Og slike ord som dette er noe som gjør at jeg stoler mer og mer på Bibelen. Evangeliene er fulle av skildringer om hvordan folk diskuterte, tvilte og var skeptiske til denne Jesus. Siden for Jesus og læresveinene hans bort til landsbyene ved Caesarea Filippi. På vegen spurte han læresveinene, «Hvem sier folk at jeg er?» De svarer, «Somme sier døyperen Johannes, andre Elia, og atter andre en av profetene.» «Og det?» spurte han, «Hvem sier det at jeg er?» Da svarer Peter, «Du er Messias.» Men han forbød deg strengt å snakke om han til noen. På tross av disse frimodige ordene fra Peter, så er det likevel Peter som kort tid etterpå, når Jesus har blitt tatt til fange, nekter for at han kjenner Jesus. Så kan vi jo spørre, forsto disiplene egentlig hvem Jesus var, før han hadde stått opp igjen fra de døde? 11 av 12 disipler blir i årene etter Jesu liv her på jorda, drept på grunn av det de forkynte om oppstandelsen. Hadde disiplene ville satsa livet sitt på ei løgn? De visste veldig godt den gangen også hvor tid et menneske var død. De kunne ha funnet fram den døde kroppen fra grava hvis den hadde vært der. Både jødene og romerne hadde vært tjent med at liket hans ble vist fram, for å få ro og orden i det som skjedde etterpå. Men det var ikke noe lik å vise fram. Kunne disiplene ha gjemt liket? Da må jeg jo tenke litt logisk. Ingen ville ha blitt kollektivt enige om å gjemme et lik, for så å ofre livet sitt for dette i tida etterpå. Dette er noe vi kan tenke på når vi går inn i fastetida. Tida før påske blir kalt fastetid.
Kyrkja har opp gjennom oppfordra folk til å leve enkelt i denne tida. Bruke mer tid i bønn, være gode mot hverandre og gi penger til de fattige. Hva du vel å bruke denne tida til, er ikke min sak. Men jeg vil komme med et spørsmål som du kan få tenke på. Kanskje du kan skrive det på en lapp som du henger ved speilet ditt, og tenke litt på det hver dag. Hadde kristendommen eksistert hvis Jesus ikke stod opp fra de døde? For ordet om krossen er dårskap for de som går fortapt, men for oss som blir frelste er det Guds kraft. For det står skrevet: «Jeg vil gjøre ende på visdommen hos de vise, og klokskapen hos de kloke vil jeg gjøre til inkjes. Hvor er så de vise? Hvor er de skriftlærde? Hvor er de kloke? De kloke hoveder i denne verden. Har ikke Gud vist at visdommen i verden er dårskap? For da verden ikke nytter visdommen til å lære Gud å kjenne i hans visdom, da valgte Gud å frelse de som tror, ved den dårskapen vi forkynner. For jøder spør etter teiken, og grekere søker visdom, men vi forkynner en krossfest Kristus. Han er en snublestein for jøder og en dårskap for heidninger. Men for de som er kallet, både jøder og grekere, er Kristus Guds kraft og Guds visdom. For Guds dårskap er visere enn menneske, og Guds veikskap er sterkere enn menneske. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt andlet lyse over deg og være deg nådig. Herren lyfte sitt åsyn på deg og gjeve deg fred. Amen.